Ja, Morten Kalvenes, da er vi på plass på Færøyene. Det er ikke her kampen går, men noen mil lenger unna her så blir det kamp i kveld i Champions League. Hva tenker du nå noen timer før kamp? Nei, nå må vi forberede oss siste etappen inn mot kamp, og så håper jeg på at vi skal ha en sterk gjennomføring i kveld, og at folk er klar til å se frem til å spille kamp, rett og slett. Det er en veldig viktig kamp, det her første runde i Champions League-kvalifiseringen. Seier her betyr ganske mye for veien videre, også i kvalifiseringen til et gruppespill. Hvor mye tenker dere på viktigheten av kampen nå, rett før? Jeg tror alle liksom er kjent med inngangen til disse kvalifiseringskampene. Starter at det er mye i potten, og at det ligger noen ekstra gevinster i runde 1 som vi er involvert i nå. Og ikke minst om vi kommer igjennom den, så ligger det en ekstra gevinst i runde 2. Så det, du er kjent med at det er en del av forutsetningen. Og så må du ha et nær sagt avslappet forhold til det å fokusere på hvordan du skal prestere best mulig i kampgjennomføring. Vi snakket i lag etter heimeseieren. Det ble 3-0 i det første oppgjøret. Da snakket du om at man prøver å starte på 0-0 igjen og tenke at den ikke er avgjort ennå. Hvordan jobber dere for å unngå at man har litt for lave skuldre, hvis man kan si det på den måten? Det er jo å nullstille, som vi snakket om etter kampen, og være sulten på å gjøre en ny god kamp. Samtidig så må du være ydmyk for at altså i dette kvalifiseringsspillet her, så er det ingen som selger seg billig. Vi må liksom forstå hva vi driver og forsøker å kvalifisere oss inn til. Så nå kan jo det være at Klaksvik føler at de mislykkes litt med sin tilnærming på Aspmyra, ikke vet jeg. Men at de kanskje kommer noen knepp mer fremoverlent og litt mer hissig for å skape problemer for oss i kveld. Så vi må være fremoverlent når kampen i kveld starter. Ja, du tror ikke Klaksvik har gitt opp allerede? Nei, det ser jeg ikke noen grunn til. Du, det er du som leder laget også i kveld. Kjetil, siste kampen han i suspensjonen hans. Det ble jo en fint utgangspunkt, som sagt, sist. Hvordan ser du på det å skulle lede laget i kveld? Nei, det er jo egentlig litt kjekt å få frisken i hverdagen, det. Og så ikke det så veldig sånn ulikt en kampgjennomføring når Kjetil er til stede. Da er han litt mer fremskrytt, men det er fortsatt et teamarbeid i det daglige arbeidet i Glimt. Så vi er på samme måte teamfokusert i dag. Så Jonas er mye involvert, Åsmund er mye involvert, og så er jeg på sett og vis stedfortrederen til Kjetil. Lykke til i kveld. Tusen hjertelig.